Kommer til innlegg, men der Kiel Olsen. Gjort en nok en god omgang her for Norge. Kiel Olsen etter landslagsdebuten på lørdag, hvor han også gjorde sakene. Gikk jo fra Odd i sommer til nederlandske Sparta Rotterdam, der han har fått 14 kamper i Eredivisie. Nei, i blokka. Da det konteringsrom her for Osame Sahraoui. Men han kommer seg ikke forbi Pekk, får imidlertid frispark. Den norske driblefanten Osame Sahraoui. Vi fortsetter på den norske midtbanen opp i det norske feltet. Da det konteringsrom for Sahraoui opp til Konradsen Said. Har med seg inn i feltet, tilbake til Sahraoui. Norske samba på spansk jord. Sahraoui inn til Johan Hove. Prøver å vippe den tilbake til Sahraoui. Får ikke Said til Sahraoui. Kitolano mister den, og da kan Czech overta. Står meget godt etter der Johan Hove og bryter høyt i banen. Da kan det bli en mulighet her. Said til Sahraoui. Og da det norsk scoring. Man får Emil mer inn i boks også. Kan vi se dette angrepet da. Osame Sahraoui ut til Said. Får den tilbake. Og bresier den inn i det lengste hjørnet. Osame Sahraoui sender Norge i ledelsen med sitt andre U21-mål. I sin niende kamp. Norge tar nok en gang vare på sin første mulighet og kan kjøre en liten feiring nede ved hjørneflagget.